hører jeg fra meg som var endelig. Så klokken er det godt, er det jeg? Ja, neste. Tredje. Fjerde. Neste. Ja, kom igjen, hoften. Flott. Ja, men ikke titte ned. Se frem. Over foten din. Neste gang, ja. Ja. Ja, så bra. Og enda mer bortover. Ja, flott. Gi dem jobbtøy. Å, nydelig med den foten. Riktig bra, Kristian. Se der, ja. Ser du? Prøv det, ja. Oi! Husk kiappene. Bare fortsett. Helt riktig, vi gjør nummer tre. Oi!
at han er høy. Ja, over beltet med han. Og så smeller det inn. Motangrep, Ivar. Motangrep. Ikke vær bekymret for han. Han tar hensyn, han. Der, ja. Motangrep. Riktig. Ja, bra, Emil. Bra step. Og så inn. Yeah, nydelig. Ja, flott. Chi-chak! Nydelig med den foten. Riktig bra, Christian. Se der, ja, ser du? Prøv det, ja. Det var ikke verst.